Enten så sitter de og camper et eller annet merkelig sted som vi ikke finner, eller så de ikke her. Ok, what? Hvor laget? Where are you? Where Hvorfor are you? Du postet i Last Destroyer kjenser du vært? Det var helt oppe på denne. Vi støkk en loading screen. Du bare springer rundt her alene, da. Oh. What? Oi, de her nå? Ja, nå de her, ass. Hva mener du? I helvete. Nede, inne. Kjem. Som hadde gjemt seg. Jeg vet ikke. Tror han bare gjemt seg? Det gjør han sikkert. Det må ha vært noe sånt. Beste trollene. Ja, de har jo vært og satt ut razor wire og sånt, altså. De tenkte sikkert de var dritlure nå, vet du. Nå skal vi lite tulle med dem, vet du, gutta. Haha, fy faen. Det var også lur, da. Ja, det var... Altså, jeg ble veldig lurt, for å si. Restuckendoverdelskrinet, jeg kunne ikke slutt på det, det var helt mye spill. Ja, jeg hadde ikke forundret meg. Ok, hvor lenge har spillet vært ut nå? To uker eller noe sånt. Så lenge har det... Ja, det er noe sånt. Hvorfor står Flavor Smokey og de må skyte på veggen? De er inne i rommet, sikkert. Åh, ja. Ja, det er... Jeg visste ikke at det var en greie. De har vært inne der hele tiden, også. De har sikkert det. Hvordan kom du seg dit, det? Faen, så bare en boost vi ble. Det er genialt. Jeg vurderte å sjekke et rommet, men... Tenk at du har gjort det, at du drept alle. Jeg fant ikke den der bryteren. For du vet at det er den som bryter for å åpne og låte døren. Ja, at de sitter der inne og camper dem. Vi bare stenger dem inne. Hva stenger granat? Lukk døra. Er de med der enda? Ja, ja, ja. De tok nettopp meg. Jeg trykte på noe her. We've lost control. Jeg liker at alle har sauger da. Mot laget. Vi tål for rammer da, en piss. Der. Ah. Der hadde jeg ikke mye håp igjen. Men faen, jeg fikk tatt mange av dem. Bak oss inne. Nei, jeg var flanket da. Au! Så hva gud tror du om... Det var ikke så lenge før de kom med Nuke Town 24-7 double XP nå, er det ikke? Går det opp 6 prestige på kvart timer? Jeg hørte Nuke Town kommer i midten av november eller noe sånt, tror jeg. Det blir gratis, faktisk, for alle. Nuke Town double XP er vel det. Alle black spill. Enemy UAV above. Enemy RCXD in your AO. Jævla greit map da. Går opp jævla fort level. Ja, det kult. Nuketown er jo fett. Nuketown Domination, det er XP Grind. The fuck? Jeg liker at matchen er jævlig close da. Nei, det er det. Løper jeg rett inn i barricade også, vet du. Som ikke var min, det liker jeg ikke. Get out of here! Jeg hater at du ikke kan hoppe over Razor Wire. Ja. Ja. Ok, hvis jeg setter en barricade utenfor her nå. Fordi det var ingen der inne. Nei vel. Selvfølgelig. Nå sprang jeg ut i Hellstorm, men nå sprang jeg ikke ut. Nei, War Machine, piss. Jeg rakk opp for å ta en før det var. Haha. Microwave kill på deg. Det
synes vi skal vinne en game der da. Mhm. Jeg tok ikke kill hans, men I don't care. Mapper minner meg ganske mye om Showdown fra COD 4. Ja. Ganske lik layout. Det er jævlig bra map. Og da er vel alle ute på høyre siden av spawnen sitt. Jeg tror de akkurat gikk ned til det huset her da. Og det var fire enda som fikk snipers nest. Usikker. Tror det var det. Jo, det var det. Det er tid å gå inn, for å si det sånn. Yep. Jeg må gå inn eller skytte ned. Eyes on the prize, you've got this. Ja, det kommer bakfra, ja. Ja, den skutter. Mappet er rett jævlig kaos, jeg elsker. Jeg digger det mappet. Vi vant, ja. Smooth! Det gikk fort, egentlig. Droppa rolig 24-12, tog i kode. 19-10. 19-9. 1,9 i kode. Ja, akseptabelt. 2,11! Oi, jeg fikk best play, jo. Yeah! Yes, you did. Nice. Men det er vel noe vi skal ha for at de lurte vårt der, altså. Det var egentlig jævlig kult. Oi, faen, jeg recordet hele det gamet her. Nice. Blir video da? Muligens, det skal vi ikke se bort ifra.